Hei, dette er Kurt Oddekalv. Etter å ha jobbet miljøvern i 23 år, så ser jo jeg at en del ting som vi har varslet blir sånn som det vi sa. Så også med klimaproblemene. Klimaproblemene har man spådd i mange år, og man har pekt på dem, og man har bevist dem. Det har vært en gjeng med useriøse mennesker som har sagt at de finnes ikke, de er ikke bevist, det er naturlige svingninger. Både meteorologer, synsere, statlig betalte som private, har latt seg forføre og har forrøynt med løgn og bedrag om klimaproblemene. Men de er her, vi har ikke tidligere i historien forandret klima på jorden. Vi mennesker har aldri greid det før. Nå er vi så mange at vi er gitt muligheten til å ødelegge vår egen framtid og livet for alt som lever på jorden. Vi vet at temperaturen øker, vi vet at havisen på Grønland er blitt tynnere og blitt mindre. Vi vet at det kommer tidligere vårer. Vi vet at vinteren har forandret seg. Vi ser alle at vi får mer stormer som kommer plutselig, med store mengder regn. Vi har dødsulykker på grunn av det. Vi ser flom rammet deler av verden. Det er ingen tvil om at vårt eget ragnarok, det har vi skapt, og det er vi. Så kan man spørre seg, er det noe vi kan gjøre med dette? For meg er dette ganske enkelt. Det er faktisk ikke noe spørsmål om å vente på mer eller mindre uansvarlige politikere som sitter fast i en maktsump, hvor de aldri vil greie å gjøre noe. De vil aldri greie å gjøre handlinger som er store nok. Kyoto snakker mange om 5% i forhold til 1990, så vidt jeg husker. Det er en bagatell. Vi trenger 60% skal noe monne på dette, skal vi stoppe dette. Så vi må bare forberede oss på at havet stiger. Vi får store menneskemengder på flukt fra klima, som er faktisk mot vår tids største miljøproblem. Det er større enn alle kriger som har vært tidligere. Så er spørsmålet, kan du gjøre noe? Ja, det kan du. Enhver plikter å gå gjennom sitt liv. Hvordan lever vi? Det skrikes på ny energi, det skrikes på vindmøller med kraftutbygging. Hva med bølgekraft? Det er bare tull. Vi har nok energi i nasjonen Norge. Vi må bare bruke den bedre. Du må gå gjennom livet ditt. Trenger du å kjøre skole, ungene til trening? Kan de ikke i stedet for sykle eller gå? Vi må gå gjennom livene våre og se på hvor vi skaper unødige miljøproblemer. Vi er midt oppe i et kjøpehelvete. Vi nærmer oss nå jul. Butikkene begynner julen i september og oktober for å få deg til å kjøpe mer. Ikke kjøp alle de unyttige tulletingene som er laget for å kastes og som ikke er laget for å vare. Hvis du må kjøpe noe, så kjøp noen ordentlige ting som kan vare. Det er et bitte lite bidrag. Men det hjelper mye mer enn du tror. Samtidig så kan du gå gjennom, fyrer du med ved, fyr med god trekk. Vedfyring er faktisk biobrensel. Og det er veldig viktig å forstå at verden er ikke så vanskelig egentlig. Vi må bare gå litt tilbake, vi må tenke igjennom hva vi gjør. Vi må se om er vi nødt til å kjøre så mye, må vi kjøre så langt. Skal du kjøpe en ny bil, velg en Prius, velg en elbil, velg en bil som kan gå på biobrensel. Vær med og press fram miljørevolusjonen. Han er her i dag, vi trenger ikke mer forskning. Vi vet nok, vi må bare handle. Og det er ikke politikerne som kommer til å handle, for de henger fast i oljesumpen. Vi alle sammen sitter og er avhengig av Olje-Norge. Og derfor så kan ikke du forvente at staten skal greie å gjøre noe.